En gang du har lagt denne Canvas-komponenten inn i skjermen, så vil du se en god del nye ting som du ikke har vært borti før i Thunkable. Så du ser her borte i prosjektvinduet ditt at du har Canvas 1 her. Og inni den så ligger det en stage. Når du trykker på den så får du opp på en måte spilleflata for selve spillet. Så når stagen, det er opp på den alt av spillgreier foregår. Så for å vise at den er forskjellig fra canvasen, så kan vi se på bakgrunnsfargen her, og sette den til, la oss si, lysegrønn. Så ser du at det blir lysegrønt her. Mens hvis jeg går på en live-test her, så vil du se at den lysegrønne delen der, den dekker bare en del av mobilskjermen. Sant? Så den canvas-komponenten med stage, den lar deg lage en liten skjerm inne i mobilskjermen, der du kan lage deg spill. Så alt som foregår i canvas, det foregår på en stage. På en scene, kan du si. Du kan også legge til frame color, og du kan putte inn et bakgrunnsbilde. Det skal vi gjøre etterpå. Men stagen er det alt foregår oppå. Så kommer vi til det neste, som er det som kalles for en sprite-type. Du kan ha forskjellige sprite-types. Og inni hver av de sprite-typene så kan du ha flere sprites. En sprite er en spillefigur. Så her har du bare en sånn bæver som er der. Men inni den spillefiguren så kan vi kan bytte ut det bildet med andre bilder. Og da vil de bildene være tilgjengelige for alle spritesene som dukker opp her. Og alle spritesene som dukker opp her, dem ser du på skjermen der. Jeg kan dra ut en ny bæver og putte den her, sant? Og da ser du at det dukker opp en sprite 2 inni der. Men begge to er barna til denne sprite-typen, som vi kanskje kan kalle for bæver da, i dette tilfellet. Så noen gang så når du skal lage spill eller sånne ting, så drar du bare ut sprites, og så finner du ut jeg trenger de her spritesene i det her spillet. Men vi skal ikke gjøre det riktig så enkelt her. Vi skal gjøre det for den første typen sprites som skal brukes i Space Invader-spillet. Og det første jeg gjør nå, så sletter jeg de spritesene som er inni den, på en måte, foreldrespriten her, som bestemmer gruppen av sprites. Så jeg gir den navnet Romskip, den her. Så i den så skal det romskipet som driver skyt plasseres. Så ser du at det står en figur der. Vi skal ikke gjøre så mye mer med det, men vi skal lage en ny sprite-type. Så trykk på Add sprite-type. Og der inne skal vi ha, ja, vi kan ha Alien. Alien type 1. Og så skal vi lage en sprite-type til. Alien 2. Og enda en. Alien 3. Så trenger vi en komponent, eller en sprite-type til, som er den der laseren som romskipet skyter med. Så vi kaller den bare for laser. Så det er jo vanskelig å se for seg akkurat nå hvordan det her blir seende ut til slutt, da, men hvis vi går tilbake til romskipet der, ser du at det ligger et bilde inni den. Sant? Jeg går på en måte foreldren, sprite-typen. Der ser du bildet av en enkelt sprite. Jeg kan jo ha massevis av den typen sprite. Og så kan vi prøve å sette inn et annet bilde her, og det gjør man likadan som for andre bilder. Man går inn i boksen her, så tar man Upload Files. Så har jeg laget ferdig noen bilder som man kan bruke. Og siden det her er romskipet, så tar vi denne spaceship 1. Da lastes den opp. Noen ganger kan det være vanskelig å få vist den da. Så da kan vi slette denne bæveren som er fra før. Og så ser du at da vi gjorde det, så endret den spriten.
sprite-en som inni der seg, sånn at den fikk akkurat samme form som det romskipet. Så skal vi endre litt på størrelsen på romskipet sånn at det passer litt bedre til skjermen. Så jeg trykk direkte på spriten der, bare for å se hvor stort jeg trenger å ha det. Du bør egentlig prøve det ut på mobilen etter hvert. Og så drar du den nedover hit, så ser du at når du kommer ned på bunnen her, så slutter stagen her. Så det et område helt nederst her. Der skal det liksom stå. Her nede. Så omtrent så stort skal det romskipet være. Vi ser, vi får høyde 22. La oss gjøre den til 22. Og bredde på 35 piksel. Sånn. Og det her romskipet, det skal jo være på skjermen fra starten av, sånn at du trenger liksom ikke, som for de aliensene, så fjerne det etter at du har lagt det til. Vi kommer tilbake til det. Så det sånn at når stagen, den har en bestemt størrelse i piksler, og det, du kan jo endre på det, men jeg vil ikke anbefale at du gjør det. Bredden på den 300 piksler. Jeg kan vise det her, trykk på stage. Så ser du at, hvis du går ned her, så ser du at bredden 300 piksler, og høyden 450 piksler. Så bare la det stå sånn, og la det stå scale der. Så går vi tilbake til den der spriten som heter romskip. Da har vi plassert den inn i systemet her. Så hvis vi skal få den midt på, så skal den jo være på x er lik halvparten av 300, som 150. 150. Mens Y kan vi da sette til 425. Det litt avhengig av hvordan du sizer den der romskipet ditt. Men pass på at det blir ganske så lite i forhold til skjermen. Etter hvert så kan du tilpasse det sånn at det passer bra på mobilen du får vise det der. Så da har vi fått lagt inn bildet i den beklager. Det som kalles for romskipet der. Og den sprit, bestemte spriten som inne i romskipet, den kan vi også forandre navn på. Vi kan kalle den for spaceship. Sånn. Pass på at komponentene ikke får samme navn som tidligere komponenter, for da vil bare Tunkable avvise det. Så går vi på Alien 1. Og der har vi jo bare denne bæveren, så vi må trykke på Upload Files. Dere får denne mappelista. Den, så vi kan gå inn på Alien 01 der, og så laste opp den. Ta litt av stund, og så laster vi opp en til. Ja, den går ikke så fort her nu, men Alien 02. Alien 0102. Det er viktig at de har forskjellige navn, alle de her. Så det her er da bildelista inne i Alien 1. Så når den skal gå over skjermen, så skal den jo bli animert ved at vi skifter mellom de to forskjellige bildene som inne i den. Og som du ser, så var den der spritegruppa, den hadde ikke noe sprite på skjermen. Og for å vise den ute på stagen der, så må du ta fatt her nede og så dra den inn. Det er egentlig den eneste måten du kan finne ut om den har passelig størrelse på. Så du ser at hvis de går ned der på størrelse, så er alle spritene sånn. Når du starter med å legge dem ut der, så har de en høyde på 50 og en bredde på 50. Du ser jo at det blir alt for mye, så vi kan kjøre på med 2020. Det var jo i fjor da, men sånn at du får dem passelig stor. Nå blir denne grønne bakgrunnen ganske forstyrrende. Og hvis du skal legge inn en bakgrunn på et sånt spill, så går du på stage der. Ikke på canvas, men på stage, og så går du på background picture. Og så laster du opp et bilde der, som jeg har lagt ved. Den ligger som i den bildemappa, background, JPG. Blir den lastet opp. Da ser du at den ligger der, og så står det scale her, men bytte ut med stretch. Sånn at den strekker seg ut over skjermen. Det ser ut som den lille alien ble veldig liten.
Kan du ta en live-test for å se hvordan det her ser ut? Jeg tror ikke det grønne der vil dukke opp på skjermen når du tar live-viewen der. Ser du, den dukker opp begge to. Vi må etter hvert endre størrelsen på de der i forhold til hverandre. Så trenger vi den her Alien 2. Og likedan der så går vi og laster opp Alien 2-filene. Alien 02. Du kan ta begge samtidig. Bare merk begge, og så trykker du åpne. Og da vil de bildene komme opp i og lastes inn i Alien 2. Så jeg lukker bare, eller fjerner bare den der bæveren. Og så for å få den ut på skjermen her, så drar jeg den bare ut dit. Så ser du at opprinnelig størrelse er 50-50. Sett den til, la oss si, 25 da. Ikke 250, beklager. 25, 25. Så vi bør vel ha den størrelsen på den lille karen nå. 25, 25. Sånn. Du ser at den blir mindre, men det er fordi det er mer rom rundt den der figuren. Og den skal være mindre, mens den der så ligner litt på en hodeskalle. Den skal være større. Så er det Alien 3 da. Last opp filene til den. Finner du da i mappa ved siden av, Alien 3. Ta begge to og last dem opp. Så fjerner vi bæveren. Så drar vi ut en Alien 3 dit. Så endrer vi størrelsen til 25-25. Sånn. Kan hende at du må ha en enda mørkere bakgrunn enn det her. Du kan jo lente etter en sånn på internett. Det er lurt å ha en som er litt mer nøytral enn det her med greiene her. Hvis du bruker de der tradisjonelle aliens-figurerne i, og spritesene i spillet. Så har vi en som heter Laser der. Den trenger noen bilder. Eller i hvert fall ett bilde. Og det finner du, det har vel kalt for Bullet PNG. Så vi laster det opp. Og så fjerner vi bæveren igjen. Så drar vi bulleten som bare navnet Laser, det den egentlig skulle hete. Så ser du at den blir kjempesvær. Det skal være skuddet som kommer ut av romskipet. Så det skal vi ta en spesiell høyde og bredde på. Jeg tror det var 12 og 5 eller 4, jeg husker ikke. Sånn at den blir... Ja, den var kanskje litt liten der nå. La oss prøve 15-6 i stedet. Da ser du liksom at den der bulleten, eller laseren, den er ganske så liten. Og den skal jo egentlig starte midt bak romskipet her. Og så skal den fære oppover. Så for at den skal starte bakom romskipet, så må du plassere den liksom i dybden. Og det dypeste i en sånn canvas, det er set order, ser den her chatten her, 0. Så den skal stå på set order 0. Mens romskipet der, må passe på at du velger ikke den spriten, men spritegruppa. Gå tilbake til laser. Den har jo 0. Alle nye spritelser får layer 0. Kan legge de der i layeren, ja, 10. Da vil den være foran det igjen, og så Alien 2, layer 10. Og samme Alien 1. Layer nummer, husk på facetten, ikke engelen av det her. Mens også romskipet bør kanskje være layer 15. Det er liksom litt... foran det igjen. Ja. Så det som er action i det spillet her, det er jo at du skal kunne bevege det her romskipet, og de her aliensene skal gå i tre forskjellige grupper ned igjen her, på en bestemt måte. Så nå har vi de figurerne vi trenger i begynnelsen til spillet. Og du må huske på at du setter størrelsene
på selve skipet her. Så her står det fortsatt, altså den der sprittypen. Så her står det fortsatt 50-50, men vi må sette den til det som det står på spaceship der. For hvis vi skal lage nye Q235, så lager vi dem med typen, ikke med enkelspritten. Så høyden var 25, og bredden var 35. For de der andre, så var det jo 25-25. Så hvis du har fått det her til, så du kommet ganske langt på vei. Problemet nu at det vi skal over på programmeringen. Det første vi skal se på, det hvordan vi skal få romskipet til å bevege på seg og skyte laserkuler ut.